Ja, jeg har fått noen rekninger her nå fra Landbruksbanken. Jeg tok noen lån der i 1963, da var 3% renta, nå er det nå oppe i vel 15% renta, så faen altså, jeg får nå bare gå inn på nett og betale dette da. Faen. Java? Faen, skal jeg kava med Java? Satan! Har låst seg hele maskinen nå? Satan!